Og nå ser vi her at de første bilene kjører Kristi Maria. Ja, jeg vil tro at den første som kjører prinsesse Märtha Louise og barna. Men det litt vanskelig å si fra denne vinkelen. Det prinsesse får beskjed om at det prinsesse Astrid som I den første bilen. Hvilken rolle har hun I kongefamilien nå? Eller? Prinsesse Astrid en veldig sprek dame på 86 år, som representerer fremdeles. Står på, teker de oppdragene hun blir spurt om å ta, og en god støtte for Veslebror. Hun har sagt selv at hun glad for å få bidra når det behov for henne. Ja, det kan vel legges til at hun var også en svært god støtte for sin far. Etter at hans kone døde. Etter at han ble enkemann. Her ser vi at det alle ser ut som alle bilene I den første delen av kortesjen kjører samlet I rolig tempo ned Karl Johan. Og det da, det Märtha I første bil, og så skulle da kronprinsfamilien komme I den andre bilen. I det som heter A9 skal prinsesse Astrid være, og I det som heter A3 skal kronprinsfamilien være. Og prinsesse Astrid vet jo en del om det å kjempe for kjærleiken og ha kongelige hinder I så måte. Hun måtte vente I 5 år før hun fikk gifte seg med sin Johan Martin Ferner. Der var problemet I Gåsau at han hadde vært gift før. Og nettopp dette med at det var en så stor kamp for at de skulle få den de ville ha, det virker veldig rart for den unge generasjonen nå, men da de som kommer I bilen senere her, kronprinsparret, skulle gifte seg, var det diskusjoner da på samme måte på politisk plan nå? Det var jo store diskusjoner blant folk og I pressa, men jeg har inntrykk av at politisk var ikke det mye diskusjon, og det var slett ingen diskusjon blant familien. Kongen og dronningen sa dette går bra med en gang, og ga deg den støtten de trengte for å fortsette. Men iblant folket, og det var jo ulike meninger. Jo, det verdt å nevne kanskje at det tok nok så lang tid før pressen aksepterte dette. Og underlig å tenke på at akkurat Dagbladet, som ble regnet som sånn radikalførende organ, de var jo egentlig mot. Ja, nettopp. Ser vi her, det altså de første kjører ikke åpne biler, men altså meningen da at kongeparet skal kjøre I åpen bil, og det Kristi Marie stiller en del krav til sikkerheten. Ja. Det her et se-moment, tror jeg, for politiet. Kanskje ikke langs Karl Johan, men lenger ned når det blir smalere. Men kongen legger stor vekt på å være nær og komme ut der folk På regentjubileet så gikk jo kongeparet rett ut blant tusenvis av folk I Slottsparken på skidag. Så det her I tråd med sånn som kong Harald vil ha det, at det vil være tilgjengelig. Og det å kjøre I åpen bil I dag jo fordi de vil bjude på for folket. Og nå kommer bilen med kongeparet kjørende. Der kommer det fanfare. Nå går veien rett ned Karl Johan, og så skal de altså svinge inn her rett bak oss ved foran Oslo Domkirke. Her det bilen prinsesse Astrid kommer I, så nå kommer vi inn foran Domkirka snart. Her kommer A9 svingende inn rett bak oss med politieskortet med prinsesse Astrid I forsetet. Men det jo et staselig syn, da, denne flotte limousinen fra 1966. Bilen vist fra 1966.
som kjører snart ned Karl Johan nå. Her ser vi altså prinsesse Astrid som hilser på det biskopen eller hun hilser på Elisabeth Thorsen som också är präst i domkyrkan. Där kommer prinsessa Märta Louise och barna Maud Angelica som är 15 år. Och jag håller styr på ålder och namn inte så grejt men I alla fall Lea Isadora och Emma Talula. Lea Isadora är näst yngste och Emma Talula är yngste. Här kommer alltså. Där är kronprinsparet. Och prinsessa Ingrid Alexandra som har ett papper I handen så kanske hon ska läsa något. Och så är prins Sverre Magnus också med. Det ser ut som de da skal stå klare for å ta imot jubilantene. Ja. Det gir seg altså veldig god tid inn I Karl Johan. Det ikke noe reserfart, men det vel for å komme akkurat på tida, og for at folk skal få muligheten til å Se deg. Og vi ser jo det nå her, at nå, folkemengden det er mange langs ruten, men de har jo også vært ute og fortalt hvordan dette skal foregå, og invitert folk til og med inn I domkirken. Det at de har annonsert at de vil kjøre åpen bil, og invitert 200 gjester fra folket inn, betyr jo at de ønsker I så stor grad å knytte seg tett til folket. Det så vi også gjennom alle hagefestene de har hatt siste året, at de vil helst feire med folket og ikke fjernt fra folket. Så vi kronprinsfamilien da gikk inn akkompagnert av noen gang kirkeklokkene I Oslo Domkirke. Og her kjører bilen sakte av gårde. Vi ser vel så vidt bak der den åpne bilen inne blant politi og sikkerhetsvakter. Vi har en fotograf som står på Grand Hotel og prøver å fange inn et godt bilde av kongeparet når de kjører forbi. Og som jeg forstod det, så hadde NRK en fotograf på samme plass I 1968. Så kanskje en får se noenlunde samme bilde I dag. Men jeg ser det at sikkerhetsbilene kjører veldig tett på den åpne bilen kongeparet sitter I. Det jo en helt annen sikkerhetssituasjon enn det var I 68 og politiet passer godt på. Her ser vi dem. Denne limousinen jo da tatt godt vare på av slottets ansatte og stått I garasjen nede ved stallen, der det nå også kunststall, men der det også plass til biler. Så de teker veldig godt vare på kjøretøyene sine og teker det fram I sånne anledninger som dette her. Dette her jo 50 år etterpå altså, at kongeparet kjører tilbake til kyrkja der det ble vigde. Den gang for 50 år siden så satt hun jo der da sammen med sin kommende svigefar, kong Olav. Men nå de jo gift, så da de jo... Nå har de lov å kjøre bil I lag. Hun der litt mer
medievant eller vant dronning nå enn den. Det må jo ha vært nervepirrende for henne den gangen for 50 år siden når hun satt sånn. Dronningen har i ettertid sagt at i tida før bryllupet så gikk hun ned 10 kilo. Hadde nerver så, og var stresset og veldig spent for den store dagen. Så at det var en stor prøve for henne, er det nok ikke noe tvil om. Men hun var på en måte veldig godt forberedt også, da, og passet godt til den rollen hun gikk inn i. Katrin, hva tenker du når du ser disse bildene? Jeg kjenner at jeg blir rørt av det. Jeg blir, så, blir veldig høytidig. Jeg synes det høytidlig. Nå står vi her jo, men det jeg blir imponert over hvor åpne de hvor vent mot folket de Jeg synes det rørende. Willock, blir du rørt? Det minner om gamle dager. Kan si gode minner fra gamle dager. Det ble jo hyllet for nettopp det å strekke seg mot folket. Da de feiret 80-årsdagen i fjor, da sa Bjarte Hjelmeland, skådespilleren, som holdt folkets tale til dem, at de har den unike evnen til å strekke seg mot folket, og at de, kanskje derfor er de så populære, både blant republikanere, som du ville ha sagt flere ganger, at det er nettopp det. De fyller roller for både de som er royalister i utgangspunktet og for de som ikke er det. Og hvem er det nå som vi ser her stå klare til å ta dem imot utenfor kirken? Fuglene tar dem imot. Biskop Kari Veiteberg, så står vi siden av preses Helga Byfuglien. To kvinner på toppen av kyrkja i Norge som skal ta imot kongeparet. Det er nok i dronning Sonjas ånd at kvinnene har fått mer plass også der. Nå er de altså på vei nedover den, og er like rundt hjørnet. Vi kommer til å se dem svinge rundt hjørnet her nå hvert øyeblikk. Her bak oss nå kommer politimennene på motorsykler og politibilen, og så runder de snart hjørnet. Og det er mange mobilkameraer i luften nå. Det er både gående og kjørende politi som følger deg, springende politi også. Så her passer de godt på. Det altså klart for gudstjeneste 50 år etter at Sonja Haraldsen den gangen gikk ut av den samme bilen for å få gifte seg med sin kronprins etter 9 års ventetid. Skal holde denne gudstjenesten, skal holde preika i dag og lede altså kongepar inn i land med biskop Helga Byfuglien. Vi kan nok vente oss en seremoni med både blikk bakover og blikk framover i kongeparets ånd.
I Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Dette dagen som Herren har gjort, gitt oss av nåde til glede og fred. Slik lød utgangsprosesjonen med Egil Hovlands musikk, skrevet til signingsgudstjenesten i Nidarosdomen 1991. Og slik lydde inngangsprosesjonen nå her i Oslo domkirke. Kjære kongepar, kjære kongefamilie og kjære alle sammen. Gratulerer med dagen. Vi feirer i dag at det 50 år siden kongeparet ble gift akkurat her i Oslo domkirke. Fra klokka 3 den 29. august for 50 år siden, da begynte kirkerommet å fylles. Og klokka 5 steig bruden inn i rommet her, følgd av kong Olav. Ja, sa daværende kronprins Harald. Ja, sa Sonja Haraldsen, her ved alteret i Oslo domkirke. Vi er samlet her og framfor fjernsynsapparat utover det hele land for å feire og takke og glede oss sammen med hele kongefamilien for alle de årene som kongeparet har vært et offisielt par og har tjent nasjonen og folket, først som kronprinspar og senere kongepar. Gudstjenester vil, etter kongeparets eget ønske, bli preget av takknemlighet. Takken er en rød tråd i alt det som vil skje her den neste timen, med tekster og musikk som har preget viktige hendinger i kongeparets og nasjonens liv. Det hele vil munne ut i den storfelte salmen som Edvard Hoem skrev til kongens 70-årsfeiring og Håkon Berge tonsette. Nå stig vår sång, vår takk til Gud. I navnet av den Gud som har vist seg som skaper, frelser og livgiver, ber vi. Evige Gud, du som troner i det høye og hellige og finner bolig i hvert menneskes hjerte. Du som møter oss i storm og stille, ved fjord og fjell, i bygd og by. Vi takker deg for denne dagen. Vi takker deg for kjærligheten. Vi takker deg for Norges konge og dronning og deres ekteskap i 50 år. Takk for den gave kongeparet ved sitt felles virke har gitt vårt folk. Vi ber deg, la denne dagen bli til velsignelse for alle, så vi kan styrkes i troen på livet, på hverandre og på deg. La denne dagen bli til styrke for kongefamilien, så de kan fylles med glede og takk for det du vil gi. Du som var, er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Thank you.
Det står skrevet i det nye testamentet, i 1. Johannesbrev og hos evangelisten Matteus. Mine kjære, la oss elske hverandre, for kjærligheten er fra Gud. Og hver den som elsker er født av Gud og kjenner Gud. Den som ikke elsker har aldri kjent Gud, for Gud er kjærlighet. Og ved dette ble Guds kjærlighet åpenbart blant oss. At Gud sendte sin enbårne sønn til verden for at vi skulle leve ved ham. Ja, dette er kjærligheten. Ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder. Mine kjære, har Gud elsket oss slik, da skylder også vi å elske hverandre. Derfor sier kjærlighetens gyllene regel: alt dere vil at andre skal gjøre mot dere, det skal også dere gjøre mot dem. Slik står det skrevet. Thank you.
Slik forteller Bibelen om hva som skjedde en gang Jesus var i bryllup. Det var et bryllup i Kana i Galilea. Jesu mor var der. Også Jesus og disiplene hans var innbudt. Da vinen tok slutt, sa Jesu mor til ham, «De har ikke mer vin.» «Kvinne, hva vil du meg?» sa Jesus. «Min time er ennå ikke kommet.» Men moren hans sa til tjenerne, «Det han sier dere, skal dere gjøre.» Det sto 6 vannkar av stein der, slike som brukes i jødenes renselsesskikker. Hvert av dem rommet 2 eller 3 anker. «Fyll karene med vann», sa Jesus til tjenerne, og de fylte dem til randen. «Øs nå opp og bær det til kjøkkenmesteren», sa han, og det gjorde de. Kjøkkenmesteren smakte på vannet. Det var blitt til vin. Han visste ikke hvor den var kommet fra, men tjenerne som hadde øst opp vannet visste det. Da ropte han på brudgommen og sa, «Alle andre setter først fram den gode vinen, og når gjestene blir beruset, kommer de med den dårlige. Men du har spart den gode vinen til nå.» Dette var det første tegnet Jesus gjorde. Det var i Kana i Galilea. Han åpenbarte sin herlighet og disiplene hans trodde på ham. Og deretter dro han ned til Kapernaum sammen med moren, brødrene og disiplene sine, og der ble de noen dager. Slik står det skrevet. Thank you.
50 år. Alle sportsinteresserte og kunstinteresserte og mange flere vet hva gull betyr. Men den kjærleikshistoria som vi feirer, den strekker seg, som vi nå vet, enda lenger bakover. Det dreier seg også om 9 år som kjæreste i skjul. Det var jo tilsynelatende ikke mulig, det som holdt på å skje, sier kongen i dag. Dronninga har også beskrevet hvor tøft det var å skjule og kjempe for kjærligheten over så lang tid. For kjærleiken er sterk som døden, lidenskapen ubøyelig som dødsrike. Veldige vatten sløkker ikke kjærleiken, elver skyler han ikke bort. Takk for at det fortalte oss, folket, om kampen. Det er mange som strever, det er mange som må vente. Mange lever i skjul og kjemper og drømmer om full godkjenning og aksept. At kongeparet holdt ut, det gir mot og styrke. 50 pluss 9 år. For de aller fleste nordmenn er kongeparet en del av vår historie. De har reist land og strand rundt, fra hav og fjell og fjøre, og møtt oss. Og svært mange av oss har minne om da vi møtte i finstasen for å synge eller for å være med på å overlevere blomster. Mange av oss har bilder av sånne besøk i fotoalbum. I vårt eget familiealbum finnes et foto av far min 23. mai 1969. Han viser kronprinsparet rundt på formingslinja på Stord lærerhøgskole. Og slike minne og foto er det mange av i dette vidstrakte landet. Og svært mange av de fortellingene jeg har hørt om vanlige folks møter med kongeparet, har dredd seg om en merkelig lettelse over at møtet gikk så fint. En forvandling fra grueglede til bare glede. For de har opplevd å bli møtt ordentlig og stilriktig, men også varmt og menneskelig. De anspente, nervøse kroppene har møtt et nærvær, og etter møtet så har jeg hørt at de ofte har et annet ganglag, lett og ledig. Fortellingene og minnene er mange fra hele landet og langt utenfor grensene, fra barnehager, fra heimer, bedrifter, audienser og møter med folk i krise og sorg. Til dette er det bare én ting å si: takk. Ikke alle har møtt, men nesten alle har sett og hørt på radio og fjernsyn. Og vi har grått en skvett. Ofte opplevd oss sett og verdsatt. Som da ved den nasjonale minnemarkeringen etter terroråtaket for 7 år siden. Kongen sa: som far, bestefar og ektefelle kan jeg bare ane noe av deres smerte. Som landets konge føler jeg med hver enkelt av dere. Takk. Mange kjente seg trøysta. Takk. Gullbrudeparet har fått oppleve både å bli foreldre og å få barnebarn. Og vi ser at kongeparet står hos barna sine i medgang og motgang. Og det er jo ikke noe selvsagt. Kongefamilien er sannsynligvis ikke alltid enige i ett og hint. Men vi ser at det holder sammen, og vi hører det framsnakke hverandre. Kongeparet legger til rette for samvær og ferie og høgtider, og legger ikke skjul på den enorme gåva som barnebarna og bonusbarn er. Kongeparet har gjennom hele denne tida også vist at de er nært knytt til naturen.
kongen kanskje aller mest til saltvatten, og dronninger til fjell og stein. Den ene delen av kongeparet karakteriserer seg selv som sportsidiot, den andre som turentusiast. Den ene har vært deltaker og tilskuer ved idrettsarrangement. Den andre har åpnet andre og egne kunstutstillinger. Og på den måten har de utfylt hverandre og vist i praksis at forskjellighet kan være en ressurs både i samlivet og i den tjeneste som kongeparet utfører. En varm takk også for at de har stilt opp og tatt del i kyrkjas liv gjennom kyrkjebesøk og møte med menigheter over hele landet. Kongeparet tok personlig initiativ til vigslingsgudstjenesten i Nidarosdomen 1991 og gav uttrykk for at det trenger Guds signing over gjerninger som kongepar. Takk, gode Gud, for kjærleiken og for gleda og for at vi stadig vekk kan bli overrasket av hverandre. Det siste diktet i den siste diktsamlingen til Rolf Jacobsen er skrevet til hans livsklippe, Petra. Det heter Ildfluene. Det var den aftenen med ildfluene da vi sto og ventet på bussen til Veletri, at vi så de to gamle som sto og kysset hverandre under patantreet. Det var da du sa, halvt ut i luften, halvt til meg, den som har elsket lenge har ikke levd forgjeves. Og det var da jeg fikk øye på de første ildfluene i mørkret, knittrende med lysblink rundt hodet ditt. Det var da. Vi feirer dagen med salmer og tekstlesinger som dreier seg om kjærleik, glede og takknemlighet. Den gylne regel som vi hørte Maud Angelica lese, den kan vi gjenfinne i nesten alle religioner og livssyn. For dette er noe grunnleggende for alle mennesker, uavhengig om trua er svak eller sterk. Vi er her for å ta vare på hverandre, ikke ødelegge for hverandre. Prinsesse Märtha Louise las om det som skjedde nettopp i et bryllup for lenge siden, i Kana. Kana er i dag en palestinsk landsby i Galilea, der det bor både muslimer og kristne. Og de av oss som har vært der, vet at de også lager og selger lokallager bryllupsvin, og har kirkerom der en kan, som det står, «renew your marriage vows». Fornye ekteskapsløften, altså, med kanavin. Eller på den staden der Jesus selv tok del i et bryllup. Jesus tok del i denne feiringen av kjærleik mellom mennesker, sammen med familie og venner. Og det som skjer viser tydelig at Jesus slettes ikke var en festbremser, men tvert om visste og viste hvor viktig det er med både feiring og glede ved viktige merkedager. Bryllupsfesten holdt på å bli en stad for krise og skam, for vin tok slutt. Etter en fortrolig samtale med Maria arbeider Jesus i det stille for at store mengder vann blir forvandlet til vin. Det skjer en forvandling fra det nødvendige hverdagslige til det som markerte fest og gledesfeiring. For kyrkja så har bryllup i Kana vist noe av hemmeligheten som ligger i det at vi deler brød og vin og kan tro på at forandring er mulig. Det er også en fortelling om at den menneskelige kjærleiken i all sin rikdom og mangfold fortjener å bli feiret. At det er en tid for å minnes og se tilbake, og også en tid for fornying av forhold og forpliktinger. Mange av oss har erfart på kroppen
at det ikke er lett og selvsagt at en holder sammen livet ut. Det finnes brudd og nye starter. Av og til er det nødvendig. Det Jesus viser, det at forandring er mulig, sånn at knytte og anspente kropper kan gå videre. Forandring og forunderlige overraskinger, det er en del av kjærleikens vesen. Plikt, ja. Kall, men også et stort rom for å forandre seg og glede seg sammen. Jeg vil slå et slag for den langvarige kjærleikens evne til å forandre og forundre. Men da trengs det at det er ei som ser det som skjer, som Maria, som observerte krisestemninga på kjøkkenet, og som også har mot til å gjøre noe med det. Fortrolige samtaler, og at vi kan se hverandre som de vi er. Jeg går for tida med ei Redd Barna-T-skjorte med noen ord av Haldis Moren Vesaas på. Det er ikke sant at kjærleik gjør blind. Kjærleik gjør klok. Det er sånn det er. Jeg vil derfor at dere som er her, eller sitter framfor skjermer i hele landet, nå kaster et blikk og ser på de vi sitter sammen med. Eller tenker på de som vi har delt liv og kjærleik med. Se og tenke på de, enten de nå er støle, eller skeive, eller glømske. Eller så nær oss at vi har blitt så vant med å ha de rundt oss, at vi ikke ser de som de er. Enten vi nå kaller de gubben, eller kjerringa, eller typen, eller far, eller lillemor. Se på de. Tenk på de. Kanskje strekk ut ei hand og si takk. Takk for at du er den du er. Jeg vil holde fram. Takk. Eller thank you. Nils Bekk har skrevet en sang til bestemora, der han takker henne for kjærleiken. Den kjærleiken hun gav han. En kjærleik som gjorde at han til slutt turte å elske. Her framført med danseren Silas Henriksen og Anja Løvdal ved klaveret. Thank you. I sent a prayer, I sent a prayer. He was sleeping by my side. Out of the blue, to someone who is no longer in my life. Thank you for meeting him, that he is in my life. I talk to her, I talk to her. It's been 12 years since she died. Can you see me now? You see the love I found.
I found the strength in me from the love you gave me. Can you see me now? You see the love I found. I found the strength in me from the love you gave me. I played a part, I played a part, tried to tame a beating heart, but the heart denied will still remain. Love is the lover's court to reign. Thank you. Thank you for giving me the love that made me brave. I turned to you, I turned to you when I did not love myself. Can you see me now? You see the love I found. I found the strength in me from the love you gave me. Can you see me now? You see the love I found. I found the strength in me from the love you gave me. I say a prayer, I say this prayer as I stand on holy ground. For me, for you, for everyone who thought or think they can't be loved. Hjelp oss å finne styrken til å tro at vi kan bli elsket, slik at vi alltid vet at kjærligheten med oss. La oss ikke stå i veien for hverandres kjærlighet, slik at kjærligheten i oss og rundt oss får være åpen og fri.
skreva ditt navn. Og hvis mitt liv var ei skute, skulle du ha vært mi hand. Og kun jeg hente ned skyen og red deg i seng. Og dette fjellet var et flygel, så spilte jeg Chopin. Men jeg måtte ha øvd på forhånd. Ville du forstå? Musikken begynner for alvor snart. Jeg snur meg for å se om du skal gå. La oss alle vende oss til Gud i bønn. Gud, vår skaper, vi ber for jorda vår, for lufta vår og havet vårt. Hjelp oss å ta bedre vare på naturen. Gud, vår frigjører, vi ber for alle mennesker. Hjelp oss å være gode med hverandre. Gud, vår livgiver, vi ber for alle som er syke eller lei seg. Hjelp oss til å finne lyspunkter og trøst.
Kjærlighetens Gud, takk for at du ser våre lys og hører våre bønner. De vi finner ord til, og de ordløse vi bærer i våre hjerter. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Thank you.
ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og vare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gjeve deg sin fred.